Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, så har det blitt langfredag, og i dag så blir været i Stavanger bedre enn en vanlig Stavanger-dag. Så er det sol og det er tørr asfalt. Asfalten skal holde seg tørr til i kveld, da kommer det regnet igjen, og det skal regne litt i natt og i morgen. Men det blir i hvert fall en fin dag, så nyt den. Voldsomt varmt blir det ikke, men det blir det jo nesten aldri i Stavanger, det. Nei, ha en riktig, riktig god langfredag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten å vekse en del. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot opp meg